Øving 6, oppgave 5b. I oppgave 5b så skal vi finne forventet gjennomsnitt av antall solgte biler per dag når vi tar gjennomsnittet over ett år. Så vi skal finne altså antall solgte biler per dag når vi tar gjennomsnittet over et helt år. Og x bar, altså gjennomsnittet over et helt år, det er da 1 over antall dager i året, eller antall åpningsdager i året, gange antall biler som selges dag 1, antall biler som selges dag 2, og antall biler som selges dag nummer 330, for det er 330 åpningsdager i året hos Svartlem. Og det her er bare en konstant. Og da vet vi fra regnereglene at den kan bare settes utenfor, og 1 virker bare på en stokastisk variabel. Det her vet vi fra formelsamlingen på side 37, nemlig at når vi har forventninger til en lineær kombinasjon, så er det det samme som å ta forventninger til den ene og forventninger til den andre. Altså 1 her, den virker bare på x-en, mens a-en den glir glatt utenfor på den måten her. I vårt tilfelle så ser vi at her har vi 1 over n som vi kan bare sette utenfor hele greia. Eller alternativt skriver vi på denne måten at x bar er bare summen av alle x-en delt på n. Og det er det samme som å bare sette 1 over n utenfor på den måten her, eller bare sette n under. Dette er brøkregning som vi lærte om i matta. Og det betyr at 1 skal da bare virke på hver enkelt av dem. Altså 1 skal virke på antall solgte biler dag 1, 2 og helt opp til n. Og det betyr at oppå brøkstreken her så har vi nils antall sånne e av x'a. Og de er også per antakelse oppgaver, så de lik, altså forventet antall solgte biler på dag 1, er det samme som forventet antall biler solgt dag 2, og som er det samme som forventet antall biler solgt den endte dagen, den 330. åpningsdagen til Slattberg. Så det er n ganger forventninger til antall solgte biler på en dag, og da forsvinner n, og vi får bare 0,75, sånn som vi hadde fra før. Med andre ord, forventningen til snittet er det samme som forventningen av en enkelt dag, når vi snitter over et helt år, altså 0,75 per dag. Når vi i neste omgang skal finne variansen, så gjør vi det på samme måten, nemlig vi tar variansen av snittet, altså usikkerheten av snittet. Og det er det samme som igjen da vi bare setter inn for x-bar inn her, som er den summen, og da vi har 1 over n på denne måten. Her er det en stor forskjell, nemlig følgende, i forhold til forventning. Den her gjelder alltid, så her på side 37 i formelsamlingen kan du gjerne skrive et alltid-kommentar, i den forstanden at disse regnereglene gjelder uansett om x og y er korrelert eller uavhengig eller ikke. Den her derimot så sier noe om variansen til en lineær kombinasjon. Den vil generelt ha et kovariansledd, dersom x og y er avhengig. Men i det tilfellet her så skulle vi anta at de forskjellige dagene var uavhengige, det betyr at dette leddet forsvinner, og vi står igjen bare med at variansen til en lineær kombinasjon er bare variansen til den ene pluss variansen til den andre. Og det leddet her forsvinner fordi at de er uavhengige. Og når de er uavhengige, så er de ukorrelert, og når de er ukorrelert, det betyr at kovariansen er lik null. Legg også merke til at det inngår en a i andre der, altså den koeffisienten der, den er a i andre. Det betyr for vårt tilfelle at det blir 1 over n i andre der nå. Slik at koeffisienten her, den er bare som før, 1 over n, sånn som det her, og så går den utenfor, men den skal i sin helhet kvadreres når du har varianssammenheng. Og derfor, og det var i følge regneregelen, og derfor så ser vi at vi får da n i andre, og da får vi bare variansen av den ene pluss variansen av den andre, og den variansen er lik igjen, og vi har n sånne,
Men her derimot så har vi n I andre I nevneren, og en n I første da, I telleren. Slik at det en stykk n som overlever her nå. Så det betyr at variasjonen til gjennomsnittet, det bare variasjonen til en enkelt dag delt på antall forsøk, eller antall åpningsdager her, som 303, og da blir det dette tallet. Altså, usikkerheten til snittet når vi snitter over et helt år, mye mindre enn usikkerheten til en enkelt dag som 0,78.